Hei, jeg heter Aksel. Jeg 19 år og går solidaritet her på Nordsund Folkehøgskole. Du interessert i å se det større bildet og lære om viktigheten av solidaritet? Da kan jeg gi deg 5 gode grunner til at du skal søke på linja mi nå til høsten. Her på Solidaritet undervisningen teoretisk, men også praktisk gjennom en studiereise til Latinamerika i 2 måneder. Da får man oppleve en annen kultur på en helt unik måte, som også gir en dypere forståelse for verdensbildet. For å komme ekstra tett på lokalmiljøet, lærer man også spansk både før og under reisen. Dette gir et ekstra stort utbytte til opplevelsen, fordi man faktisk får snakket med folk på et språk som de komfortable med. Det også viktig å si at det ikke nødvendig å kunne spansk fra før av, noe for eksempel ikke jeg kunne. Så ikke la det stoppe deg fra å søke. Under reisen har man også et feltarbeid hvor man utforsker et tema i grupper. Dette kan være alt fra kvinners rolle i samfunnet til landets skolesystem og masse mer. Det veldig interessant og lærerikt, samtidig som det gir deg en utfordring som virkelig tester komfortsonen din. Dette for så vidt noe linja er mye, for det å lære handler ofte om å utfordre komfortsonen sin. Derfor dette også en egenskap som vi stadig jobber med å videreutvikle her på Solidaritet. Trygghet likevel viktig. For selv om vi jobber mye med å utfordre oss selv, vektlegger vi samarbeid. Vi løfter hverandre opp og sørger for at alle får jobbe etter eget tempo. Miljøet jeg har opplevd på Solidaritet har skapt et år jeg sent vil glemme. Fellesskapet og ikke minst samholdet man får gjennom et felles engasjement noe man skal lete lenge etter. Bare dette gjør det verdt det å søke Solidaritet Nord Sør. Så søk og skap et uforglemmelig år. Velkommen til Sund Folkehøgskole.